før denne videoen startet, faktisk, ønsker jeg bare å informere om at jeg har fått en ny Discord-server. Ønsker du å ta del i det fellesskapet og det communityet som er i min Discord-server, som min Discord-server omringer, så gjerne join Discorden vår. Linken til Discorden er nede i disken, sånn. Server er koden for join, kommer på skjermen her nå. Så tros og pris på om du joinet Discorden og delte en video med andre folk. Der kan du få privat kontakt med meg gjennom PM og sånt, og gjerne delta på ting og kose oss. Så hvis du ikke har gjort det, join Discord-serveren min. Jeg har satt utrolig stor pris på det. Så håper jeg dere kommer til å like videoen. Peace. Yo lads! Kommer med en helt ny serie på min kanal, folkens. Og vi er på serveren Goldcraft. IP til serveren finner du nede i beskrivelsen her, samt det er goldcraft.no. Vi spiller nå Prison. Og jeg har ikke spilt som en Prison før. Jeg har litt erfaring før, så det blir sånn litt nytt for meg. Jeg har spilt et par ganger før, men vi får se hvordan den går. Så jeg tenker, jeg kommer til å ta dem på en liten guide gjennom hvordan Prison fungerer først, og så skal jeg komme med en story, og det blir basically episoden fremover. Cirka sånn 20 minutter moro med meg. Og til dere der ute som skal gå Halloween og ha på seg kostymer og sånt, det er noe konkurranse. Hvis du da tar et bilde av ditt kostyme, whatever, og sender det på Snap til meg, Snappen ser du nede i venstre hjørne her, sant, du kan også bare add meg på Instagram, så har du da mulighet til å vinne en sånn type gjestevideo på kanalen min, eller bli med i en video sammen med meg. Og jeg vil da trekke vinneren etter en uke hvis jeg får inn nok Snap, så det må være for meg sånn 20 stykker pluss. Av det kostymet, så gjerne gjør det hvis du vil. Delta eller ikke, det har vært dritkult. Men, folkens, nå skal jeg bare spille Prison, så vi har her en liten guide på hvordan Prison på Goldcraft fungerer, så jeg tenkte vi må gå igjen den. Vi er først velkommen til OP-Prison. Dette er en veiledning som vil gjøre det lettere for deg å starte spillet hos oss, samtidig bli kjent med alle funksjonene. Så dette er OP-Prison. Jeg vil bare si det med en gang nå at jeg har en Tug Pickaxe. Det er den laveste ranking pickaxe, men den fikk jeg. Og det er den jeg skal starte med. Ellers så har jeg ingen andre ting. Jeg skal starte helt legit og prøve å komme meg til Prestige, altså that's the goal. Mining. Standard måte å skaffe seg penger på er mineblokker for å selge. Mindstreak ødelegger en viss antall blokker og får streak og penger. Så jeg skal liksom mine blokker, og det er det det går ut på. Og så skal jeg prøve å bli så rik som mulig og vinne liksom, jeg tror ikke hvordan vinner, men komme så høy Prestige som mulig. Minebomber, kjøp bomber og kaste i mines. Det er en måte å mine, få flere blokker rundt omkring, mine raskere på. Det kommer det også. Så har vi hei, trykk på figuren. Så det her er den figuren du må trykke på for å selge ting. Det er ganske greit. Lag din egen butikk. Det er en måte å lage sin egen butikk på. Det kommer jeg til å gjøre senere. Jeg tror jeg kanskje går gjennom det her i streams. Jeg kommer til å streame litt fra Prison også, så håper dere er hype på det. Bli bonde. Går den å skaffe seg penger og alt sånt. Men også lage farms. Det er noe jeg har lyst til å se meg inn i, men jeg er ikke så god Prison, så jeg sender meg tips nede i kommentarfeltet på hva jeg bør gjøre. Sånn infoting, forskjellige gambling-maskiner. Coinflip tror jeg er den som er mest aktiv, enn hvis jeg skriver noe, CF. Så er det sånn du kan legge inn sånn opprettspill, legge inn sånn penger og sånt, og flippe penger. Jeg tror det er den raskeste måten, og den mest NCV på måten å tjene penger på. Og så har vi litt sånn gjeng-levels. Ja, også med en gjeng. Den eier seg Pizza Racing. Han er ikke på nå. Men det er gjengen jeg er med. Og så ferdig. Jeg vil gjennomført lesning. God spillefornøyelse og lykke til. Start med Warp A. Vi kan prøve kommandene først. Du har rank up. Det er så mye mangler for rank up til B da. Og så har vi meny. Det er sånn litt meny her. Så jeg tenker jeg går bare til Warp A med en gang. Det ser ut som en ganske standard warp. Warp sier jeg er mine. Dette har du litt coal, stein og wood planker da. Så yes. Så jeg bare tenker på å starte nå. Med en gang vi har begynt nå. Så jeg bare starter på en liten sånn historie mens du fortsetter miner da. Den går langt, langt tilbake i tid. Dette er en sann historie. Tror det er jeg. Og det handler da om en episode som skjedde i 2008 eller 2009 eller 2007, altså der når jeg var i, når jeg gikk i 4. eller 3. klasse tror jeg det skjedde da. Det var meg og to venner, Julian og Sondre, basically. Og så tror jeg det var med til, men han forsvant i hvert, men det er det jeg husker jeg skal prøve å gjøre så godt som mulig. Så dere vet hvordan det er i 3. klasse og sånt, 4. klasse. Da er man rampeunger, man kødder mye og styrer så videre. Vi prøvde å tøffe oss da, så en helt vanlig dag, det var sent, vi var lang soldag, jeg tror vi var ferdige på SFO eller noe sånt, klokka var da rundt nærmere halv fire tror jeg, hvor vi da skulle gå hjem, vi pleide å gå en sånn gruppe hjem da, siden det var ingen som likte å gå alene på den tiden der, siden det var så mye sånn rykter og sånn
skumle ting rundt omkring, liksom. Så vi hadde sånn gågruppe da, og vi brukte lang tid på å gå hjem. Vanligvis så brukte vi opp til en time på å gå hjem, og det var kanskje 3 kilometer, så det tok seg sin tid, så vi fant på mye sprell på veien da. Så du har da barneskolen, jeg kan vise bilder for skjermen av den, og så har du en ungdomsskole rett ved siden av. Og det er liksom det, det er liksom ulempe med å gå på skolen min, liksom, shit, ungdomsskolen, der det er alle de store gutta her. Og det var det også. Vi var da på vei over sånn gangfelt, og så ser du ungdomsskolen der borte. Det er en stygg ungdomsskole på den tiden der. Den har blitt nyere nå, men den var jævlig stygg. Så det vi gjør da, det er vi går der, og vi er så dumme som vi gjør, at der ser vi 3-4 ungdommer som sitter utenfor døra der og chiller. Jeg tror ikke de var eldre enn 9. klassinger, noe rundt det, kanskje 10. Og vi tok da, og var på en sånn fotballbane som heter den der, vi tok da og fant opp noen kongler. Og selvfølgelig, så kort tenkte vi her, at vi da begynte å kaste kongler på dem. Og vi ropte ting som, du stinker, du lukter, du ser ut som en bæsj, og syr og syr og syr, hallo, vi går i 3.-4. klasse, ikke sant? Det er det man gjør på den tiden der, i hvert fall i det årstallet som var der da. Nå så tror jeg de fleste av dere kidsa sitter inne og spiller og har PC, telefon og alt mulig, mens vi måtte være ute og klatre i trær. Ja, det var faktisk så drøyt for hele 10 år siden, folkens, men sånn var det. Nå er det ikke sånn lenger, men tilbake til storyen. Vi var der da, og jeg var ikke så flink til å kaste, jeg kastet ikke så jævlig langt, så jeg traff ikke, men så var det han ene da, han største av oss, han het Sondre. Han kastet den ene kongla så langt at den traff sykkelen til den ene, og da var det klikket sin. Det virket ikke som de var veldig stabile ungdommer. Det er liksom de typene som sitter med piercing, tatueringer og liksom i faen. Så han traff sykkelen hans. Var en sånn trådsykkel, altså ikke noe sånn motorsykkel og sånn, men traff trådsykkelen hans. Selv år. 22 000, det er ganske bra det. Og han traff sykkelen hans, og da eksploderte det for dem. Så det som skjedde da, var at han, en av dem, han kom da. Leste opp mot oss, og så ropte han noe sånt. Treffer du en gang til, så kommer jeg og banker opp. Og vi tenkte, ok. Siden vi traff, vi klarte det, vi følte oss jævlig stolte og sånt, og vi trodde han kødda, ikke sant? Siden, her, hvem vil banke liksom 3 stygge små gutter? Det er ingen som vil banke stygge gutter, vet du. Så det gjorde da var at vi gikk nærmere og nærmere, og vi kastet enda nærmere og nærmere på dem. Så kongene kom enda nærmere, vi traff han ene i hodet, og vi traff sykkelen en par ganger, og det som skjedde da var at de reiste opp, og de begynte å gå mot oss, og vi fikk jo helt panikk. Vi var sånn, oh my god, Julian, Sondre, vi må løpe. Så vi gikk på spring, eller vi la på spring bortover mot skogen. Og når de da kom på sykkel mot oss, og sånt, så hadde de da klart å tatt igjen den ene av oss. Litt humoristisk tok de den raskeste, men det er fordi de visste hvem han var, og de tok igjen da Julian. Og det de gjorde da, ja, han ene var at han tok Julian, du vet når du skal liksom ta oss og true noen, så tar du og bretter liksom, tar hånden og bretter, legger den på genseren, og så bretter den opp, liksom, og så, det var det de gjorde mot han, og så tok de og løftet han straight up, og så tok de sånn knockout, sånn de ser på wrestling, og kastet han ned på ryggen midt i sølvdom, det var som å være på en wrestlingkamp lager, liksom, og Julian, han reagerte ikke nå, han ble møkte, han fikk ikke vondt eller noe sånt, men inni siden så tror jeg han hadde litt vondt da, og vi fikk jo helt sjokk, vi var livredde, så vi løper videre og videre, og Julian kom etter oss, etter vi gjorde det, så begynte vi Lian og sånt. Så bare løp han etter oss i Julian, og vi løp videre. Og så har vi klart å samle oss borte der, og vi var så jævlig sinna, og vi liksom ville ha hevn og sånt, så vi begynte å liksom kalle dem andre flere ting enn etterpå. Vi begynte å slenge dritt i dem fordi de gjorde mot Julian, og vi skjønte ikke noe ting som gjør, liksom. Hvis noen da hadde tatt kompisen din, så hadde du nok sagt noe tilbake til dem, ikke sant? Og hvis, hvertfall hvis de hadde banket han opp. Og det som skjedde da, etter at jeg tror vi kalte han noe sånn jævla hore eller bitch, jeg tror ikke det var så vanskelig, kanskje noe hore eller, altså kønt, altså sånne ord som det da, sånne litt mer alvorlige ord som vi visste om, men vi ikke brukte det så mye. Og det var da alt skjedde. Det var da 3 av dem, jeg tror det var 3 av dem, jeg mener det var 3, lå da på spring etter oss. Og vi løp hjemme, vi hadde 3 hele kilometer å løpe hjemme om, og det var som å være med i, liksom, du var som å bli jakta. Vi fikk det adrenalinkikket, og vi løp som bare faen. Julian, vi hadde kommet til en fotballbanen da, hjemme hos meg, rett utenfor huset mitt. Dette her er jo det gamle stedet jeg bodde, og der var det en fotballbanen utenfor huset mitt. Og jeg gjemte meg i et sånt krater av busker, sammen med Sondre.
Og jeg var nesten begynt å gråte. Hjertet mitt dunket, samme rundt sommer sitt, og vi hørte liksom pusten til hverandre. Og det skumle greiene her var at de sto også i samme krater, bare på andre sida, og de speidet etter oss. Og vi så Julian, vi hadde øyekontakt med Julian, og vi prøvde liksom å rope, bare viskerope til han, siden det var ikke så lang avstand. Men det fungerte ikke, så det Julian gjorde, og vi så bare på, vi var livredde, var at han la på spring over fotballbanen, og der kom han ene ut av busken med sykkel og balltre, la på full fart, full spurt mot Julian, og Julian bare peisa på så jævlig at det går an. Han var som en sånn tiger, han løp som bare faen på veien mot mitt hus, og da kom til inngangen. Og det her er nå ting begynte å bli litt sketchy og litt mer alvorlig. Han var nettopp kommet inn i min hage, nå kan jeg faktisk rank opp. Warp B. Vi bare kaster til, vi bare ser hva som er, så bare følger mønsteren. Ja, han hadde kommet inn i min hage, og da liksom, ok, han er inne i hagen min, han kan ikke følge etter han. Jeg er til på han der bølla, han heter også Julian, bare for å si det sånn. Skulle da ta og følge etter kompisen min. Og det som skjedde var at Julian løp innover i hagen, han bare spurta helt til inngangsdøren min, og reiv opp døra, og i det han reiv opp døra, så sto søren meg, han der bølla, rett utenfor døra. Han hadde gått gjennom hagen min, inn i garasjen, og sto der rett ved siden av bilen. Og da så han bare, da Julian bare skrek hjelp, og så kom mamma ut. Og du skulle bare, mamma beskrev det, at det trynet på han bølla når mamma så han, var at mamma bare la på sprang rett etter han, han bølla, og så jagde han ut, og han bare, faen, gale kjæring. Og det var liksom, det var da det var overfor Julian da, han hadde kommet seg tilbake i huset mitt, og han var liksom trygg. Og så var det jeg og Sondre da, vi var jo fortsatt i det krateret, ikke sant? Han ene bølla, han var liksom lagt på sprang hjem, og vi var i det krateret. Og rundt det krateret da, så var det to andre, og jeg husker da, Sondre tok hånda mi, og så sa jeg, jeg tør ikke, så sa han, dette skal vi klare, bare hold deg inn til meg. Så tok han hånda mi, så lå vi på sprang oppover hele bakken. Jeg tror aldri har løpt så fort i livet mitt før. Jeg fikk vært så redd. Vi lå på sprang hele veien opp bakken. Vi kom til døra mi, og døra mi var låst. Rett utenfor der sto de to andre guttene, og vi fikk ikke åpne døra mi. Jeg skjønte ikke faen hva som skjedde. Og de to guttene, de bare sto der, de begynte å kaste småstein på oss. Og da kom pappa bak dem, ikke sant? Han gått rundt, han kom bak dem. Ut av buskene kom han bak dem, og bare brølte på dem, og så føk de vekk. De føk som bare faen, de gutta. De ble jo sånn helvete, de ble livredde. De ble kanskje så redde som det jeg og Sondre ble. Og der føk de vekk, og sånn endte det liksom. Det var min opplevelse av bølle-greiene. Men det er en sånn humoristisk ting da, bare langt bak det her. De gikk ikke 9., de gikk 10. Og mange av de der var 16 år. Og det som var ulempen da, var at de gikk i parallellklassen til storesøstra til Julian. Og de ble anmeldt. Vi tok det her videre til politiet, og de ble anmeldt. Og hva som skjedde etter det, vet jeg ikke. Men da tenker jeg bare, ok, før i tiden, noe jeg merker til fortsatt nå, er at det er mye mer bølle, sånn fysisk bølling, før i tiden. Mye mer sånn fysisk angre, liksom, du banker ikke opp med en du nå hvis du ikke liker han. Det er mer sånn mobbing med ord. Men før, jeg merker det, så var det sånn, da var det mye mer sånn slossing og sånt. Og jeg lurer på, hvis du er der ute, og du har liksom opplevd at, altså, alle der ute som ser på min kanal, dere er sikkert ypp på med noen eldre. Og hvordan har de eldre reagert? Har de banket dere? Har de skremt dere? Eller har de bare brukt ord tilbake? Og det var da dette utviklet seg. Det var jo selvfølgelig eldre gutter også. Det var noen som hadde begynt på første klasse videregående, som vi kører om det her, som var gode venner med de som prøvde å banke oss. Og da var det, han en av dem, var kjent, han har jo vært i politiet før, han var liksom kjent pøbelunge. Han hadde da, det var sånn rykte spredt rundt om at jeg hadde da tatt også, jeg tror jeg hadde tatt også pissa på sykkelen eller noe sånt. Jeg har ikke gjort det liksom, men det var sagt. Og så skulle han hønte etter meg, og da var det en annen god venn av meg, bare før, som heter Mathias. Han hadde da fortalt meg det, at det er en som har lyst til å banke deg, Daniel, så han har lyst til å knuse hodet ditt. Og da gikk jeg i 1,5 år, ikke jeg var livredd på skolen, jeg måtte ha med sånn der, jeg tror jeg ble hentet av noen sånne mødre til en annen venn i klassen min hver dag. Selv år. Jeg bare sjekker rank-upen. Hentet rank-up. 200 000 rank-up. Ble hentet hver eneste dag av moren til en klassen for å komme hjem da. Så det er litt sånn funny-historie. Min erfaring med det med bølling og sånt. Og
Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg ser jo nå etterpå at, altså jeg ser meg selv som en tiendeklassing. Jeg er ikke kjære duden, jeg er liten. Og jeg skjønner ikke helt hvorfor jeg var redd for det. Jeg vet jeg er enda mindre når jeg går i fjerde, tredje klasse, men en tiendeklassing er ikke så farlig. Og når jeg tenker på ettertid, de kunne ikke ha skadet oss så mye, men jeg vet bare ikke hva som er greia. Jeg tror det er mer sånn, sånn der samfunnsmessig at det utvikler seg til et nytt sånn samfunn, og at det er ikke så normalt å banke hverandre opp, sånn som det var på den tiden der. Og det var jo det. Det var jo normalt det når det var slått sånn. Vi hadde jo sånn jeg tror det er snøbankkrigen også på skolen, men det var mye rart da. Det som skjedde da, som er det morsomt delen der, var at de guttene da, de ble da forsa, frivillig tvang, eller tvang da, egentlig, til å da komme og si unnskyld til oss. De hadde med seg, altså det var utenfor skolen da, de hadde med seg noen boller til oss, og de kom bort til oss, de sa unnskyld, storesøster at Julen var der, og de ga oss da boller og sånt, og brus. Jeg tror det har vært det kleineste for dem noen gang. Det kom da selvfølgelig i avisen, det greiene her som skjedde. Og jeg bare forstår meg, den følelsen når du da kommer i avisen, og det titlen er da, ungdommer, eller pøbelunger, et eller annet sånt, og så bildet av dem. Det må være så jævlig kleint, og det som står under der. Og til å bare forestille deg det, du har vært og mobba en fyr, du prøver å banke opp en fyr, og så blir du foresatt etterpå å kjøpe boller og brus til den fyren du har liksom, prøvd å banke opp. Og banke opp da, det må være så jævlig kleint, men det er sånn det gikk. Litt rotet historie, men jeg håper jeg fikk med dere det. Det er ikke noe sånn budskap i det her, jeg bare... Vi trenger noe å snakke om når vi spiller Prison, men det er for det. Har du så hørt en annen historie, en sånn liksom morsom historie fra hytta med meg, Markus og Sebastian. Sebastian er minstebroren min, en dere ikke så mange av dere vet om, men han er minstebroren min. Det er en ganske artig historie, så jeg kan fortelle den til neste episode. Jeg tror den kommer ganske bra, siden forestill deg det. Du er på hytta, det er mørkt ute, du er midt i skogen med vann rundt deg. Hva opplever ikke en liten gutt på... 12-11 år da, i fantasien sin da, ikke sant? Det var så utrolig rått. Så det er en annen historie. Jeg tenker den historien, vet du hva, jeg skal gjøre triks nå, jeg bare viser det. Den historien kan ta neste gang, hvis dere får bra respons på den. Jeg vil gjerne satt pris på likes og kommentar tilbake. Det har satt jeg tror så pris på. Så hvis vi gjør sånn, så gjør vi sånn. Så lurer jeg på om det er en lur måte å mine på. Jeg skal bare se hva som skjer nå med inventoryet mitt. Om det blir faktisk lagret. Ja, det blir det, vet du. Sånn, så bare miner vi sånn. Så, det var basically historien min der. Vi har nå filmet i 17 minutter, så det ble en ganske lang historie. Jeg tenkte bare ta ferdig full inventory nå. Jeg bare gjør sånn her. Nevermind. Bare ta ferdig full inventory nå, så tenker jeg at vi ranker opp til neste rank neste gang. Kan jeg streame i mellomtiden, hvis du har lyst til å se på det i serien her, hvor jeg streamer sammen med... Altså, det blir episoder der, hvor jeg da skal fortelle historier og sånne ting, eller ting dere har lyst til jeg skal snakke om. Og så er det også streams, hvor jeg da bygger litt på plotten min og miner litt og sånt, med sånn sammenheng i ting. Og jeg har nå en tømmel for nå, den står på starten av videoen. Jeg er ikke så fornøyd med den, siden jeg har lyst på en litt mer profesjonell tømmel. Han som lager den, han er jævlig god til å lage banners, men han er ikke akkurat tømmeldun. Så hvis det er noen der ute som er god til å lage tømmel, som ser ordentlig ut profesjonell ut, så har jeg gjerne lyst til at, gjerne kontakt med meg på Discord-serien min, det var det jeg fikk høre om starten av videoen. Og så tar vi og lager en avtale på det da. Så husk også å abonner deg, folkens. Det er alltid kult. Jeg tar bare selv all. Og så, vet du hva, jeg tror faktisk jeg har i plot home. Så mener jeg at jeg har spilt det litt på stream. Og så mener jeg at jeg har lagt pengene mine i et ark, hvis jeg ikke mistet dem, siden jeg døde i en fight. Og hvis jeg ikke nå husker riktig, så kan den jeg har, der vet du. Hvis jeg gjør noe sånn, så er jeg nok til å rank up. Warp C. Ja, der vet du, sånn, ja. Der snakkes. Warp C. Så, yes, vi er her nå. For å avslutte en video av episoden her nå, så kan jeg bare ta det kjapt opp med at maps her er alle bygget på Golecraft. De er av Golecrafts byggeteam. Utrolig fine maps. Det meste her er bygget av Golec. Jeg vet ikke om selve spawnet er det, men alt annet er bygget av Golec-teamet, så utrolig stor cred. Hvis du har lyst til å kjøpe ranks, og så videre og så videre, sånn som den dyreste ranken der, er jeg kan spørre Eagle Vanya om hun kan snakke, er den ranken henne har.
Hun har da gladiator-ranken. Og så har du også den gule, det er criminal. Og så har du den grønne, det er litt usikker på hva det er. Immortal, kanskje. Eller så er det omvendt. Og så har du den lyseblå, det er tugg. Og så er jeg VIP, da. Det er de ranksa du har her. Criminal er grønne, og så er den gule immortal. Det er de ranksa du har her på serveren. Det er ganske dyrest rank, koster 1100, og de billigste 150, tror jeg, hvis jeg ikke har helt feil. Jeg gjerne går og kjøper den, de finner nettbutikken til Goldcraft. Jeg gjerne også sjekke ut forumet til Goldcraft for å få mer oppdateringer, samt Goldcraft har da også en teamspeak som er da ts.goldcraft.no, og så IP-en finner du da nede i desk. Hvis du likte videoen, hvis du likte historien, og hvis du har sett videoen helt til nå, så gjerne kommenter om du har lyst til å høre en ny historie, eller om du har lyst til at jeg skal lage... bare kommenter enten når du hører en ny historie fra min barndom, eller om du har lyst til da også at jeg skal snakke om noe som du ønsker, så må du kommentere det nå hvis du har sett så langt da. Så setter jeg pris på det. Håper dere likte episoden. Se dere en annen episode, folkens. Peace out. Jeg koser på rundt. If I was the music, would you be the dancer? If I was the student, would you be the teacher? If I was the sinner, would you be the preacher? Would you be my... I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. I still got a lot of shit to learn, I'll admit it.